posen er ekstremt tung, så jeg må sette den her. Ja. Så i det siste har jeg vært ekstremt obsessed med Bath & Body Works, og det er siden jeg kom her. Eller jeg har vært obsessed med det før i dag, men jeg hadde ikke sjanse til å kjøpe noe der før, for jeg bor ikke i USA. Men nå som jeg bor her, så har jeg gått en par ganger til Bath & Body Works, og jeg har samlet opp en del ting, og det her er ikke alt det her er fra de siste tre gangene jeg har vært i Bath & Body Works, så det her er ikke fra én gang. Og det her er faktisk ikke en av posene jeg hadde de tre gangene heller. Det her var den første posen jeg hadde når jeg kjøpte sånn seks lys eller noe sånt. Så ja. Så jeg har litt forskjellige ting å vise dere. Så jeg er superstokka for Bath & Body Works, for jeg har aldri gjort en sånn før. Så la oss hoppe inn i det. Wow, gigantisk pose. Første jeg har er forskjellige håndsåper, og de har et salg gående hele tiden som er 5 for 15. Og jeg kjøpte først 3, men så ble det $16, så de sa jeg skulle ta 2 til, da ble det billigere, så selvfølgelig tok jeg 2 til, og... Men hvem trenger egentlig 5 såper? Jeg vet ikke, ikke jeg i hvert fall. Uansett, den første jeg kjøpte er Sweet Cinnamon Pumpkin, og jeg kjøpte det her for litt stund siden, så jeg vet det er nesten vinter nå, men... Det går fint. Og så har jeg Lemon Meringue Cheer. Den lukter sitron cupcakes. Så har jeg Sugared Vanilla Wish. Og den lukter sugar cookies. Og den lukter veldig godt. Så har jeg Peach Bellini. Den lukter fersken. Og så til min favoritt, som er Candy Cane Bliss. Jeg elsker absolutt alt som lukter mint, så dette er favoritten min av alle de. Så har jeg et par lys her, og det her er Mason Jar-lysene, så de brenner 2 timer mindre enn de store lysene. Men de var på salg for $5, og jeg kjøpte Mary Cookie, som lukte sugar cookie igjen. Den lukte veldig vaniljete, og hvis jeg leser hva det står her. Så den lukte vanlige sugar cookies. Det står at det er vanilje, smør og sukker. Og liker veldig godt lukten på den her. Den lukter veldig julete. Og så igjen så har jeg Twisted Peppermint, og den lukter mint. Den lukter litt mer friskere mint enn Candy Cane Bliss. Den lukter utrolig godt. Her minner jeg om peppermintekonfekt, så jeg elsker denne her. Og de fikk jeg for $5 per stykk, og vanligvis så koster de 13, tror jeg, $15, eller noe sånt. Og så har jeg en body spray, body mist. Tenk Warm Vanilla Sugar, og den lukter veldig vaniljete, varmt og sukkerete. Jeg er veldig dårlig til å beskrive lukten, men han lukter veldig godt. Så igjen, det her lukter som sugar cookies. Jeg vet ikke hva det er, men jeg liker veldig godt lukten av cookies, julecookies. Og den har veldig rolig lukt, hvis jeg gir en mening. Han er ikke veldig sterk, som jeg liker veldig godt. Den tror jeg koster $14. Det står $14, men jeg lurer på meg kan 10 for han, jeg er ikke sikker. Så har jeg 2 små body lotions her, og den første jeg har er Surprise Surprise Twisted Peppermint. Jeg elsker mint så mye. Det er favoritten min i alt. Altså godteri, lukter, absolutt alt. Jeg elsker mint. Den neste jeg har er Winter Candy Apple, og den her minner meg om noe som jeg ikke klarer å sette fingeren min på. Skikkelig irriterende, men lukter som noe som jeg har hatt før, og jeg lurer på om det er en Herbal Essences, eller Herbal et eller annet som jeg har i Norge. Shampoo for når jeg var liten. Jeg lurer på om det er det, men jeg klarer ikke å sette fingeren min på hva det er for noe. Så hvis du lukter den her, hvis du er på ferie i USA, eller noe sånt, og lukter den her, så fortell meg hva den lukter, fordi den lukter et eller annet som jeg hadde når jeg var liten, og det irriterer meg at jeg ikke klarer å finne hva den lukter som. Men den lukter veldig godt, veldig friskt. Og alle disse nye juletingene gjør meg ekstremt glad, og jeg gleder meg så sinnssykt mye til jul, selv om det bare er sånn i midten av november. Men jeg gleder meg sykt mye til jul, og de har begynt å selge masse nye juleting på Bath & Body Works og overalt. Så det gjør meg veldig stoka. Så har jeg en hand sanitizer i, you guessed it, Twisted Peppermint. Jeg klarer ikke å holde meg unna for den lukten. Den lukter så godt. Og det her er en hand sanitizer som jeg planlegger å ha på badet. Fordi jeg har masse små, som jeg kan vise dere litt etterpå.
Som jeg tar med meg omkring i vesken min, skolesekken min, overalt. Men jeg liker å ha noen store på rommet mitt. Så jeg kan ta på antibac når jeg føler på det, fordi jeg er en germaphobe, og jeg må ha antibac rundt meg 24-7. Og jeg bruker sikkert alt for mye. Hendene mine blir sikkert kjempeskrukte og tørre, fordi jeg bruker alt for mye antibac. Better safe than sorry, det er det jeg sier. Ja. Så har jeg tre bittesmå minilys. De her var 3 for 10, tror jeg. Og jeg kjøpte de så små fordi jeg har ekstremt mange lys. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeg tror jeg har 10 eller 9. Så før jeg kjøpte noen store, som jeg var ikke helt sikker på om jeg likte, så ville jeg kjøpe de små før, så jeg kunne sjekke om jeg liker de. Og hvis jeg gjør, så kan jeg kjøpe den i full størrelse. Første lys jeg har er mint chocolate cookie. ja. Den her lukter så sinnssykt godt. Den lukter Oreo-kjeks med mint. Det er det beste jeg kan beskrive det. For han skal ikke være cookie, men han lukter cookie. Og det er bildet av en makron her, tror jeg. Hvis du er klar å se det. Men den lukter ekstremt godt. Neste kar er Tista Season. Den lukter veldig julete. Veldig spicy. Minner meg ekstremt mye om jul. Og så har jeg Winter Candy Apple. Jeg likte så godt den lukten her, så jeg vil ha den i et lys også. Som jeg nevnte, så har jeg en haug med små hand sanitizers. Jeg skal bare vise dere to nå, fordi de ligger absolutt overalt. Vanilla Snowflake og Smart Cookie. De har kostet 5 for 5 dollar, så jeg kjøper alt hver gang jeg er enig i det, så kjøper jeg alltid 5, så jeg har en haug. Men den her lukter vanilje, og den lukter cookie igjen. Så dere ser at litt sånn pattern jeg liker veldig godt. Mint, vanilje, cookie og søte ting, så det var de to. Lysholderen her, som jeg synes er sinnssykt søt, det her er Snowflakes på denne. Snow Day Candle Sleeve, og du kunne kjøpt den uten stett også, men jeg likte veldig godt den stett. Jeg synes det ser litt mer klassisk ut. Og ikke at lysene er stygge for før heller, for de ser veldig fine ut. Jeg liker at de har et bilde på med det som har lukte, og de er veldig sleek og sånne ting, men for å gi den ekstra. For at den skal se ekstra fin ut, så kjøper jeg den her. Og fordi jeg har null selvkontroll, så følte jeg at jeg måtte ha den her. Så, I don't know. Den er fin. Så kjøpte jeg en liten holder for de små lysene. Det er det samme mønsteret med snowflakes. Og så, om jeg ikke hadde nok holdere, så kjøpte jeg en holder til en av håndsåpene. Som også følger det samme mønstret, Snowflake, så den her har små diamanter på også. Som jeg synes er veldig fin, og kommer til å se veldig bra ut på badet, så kjøp den. Da var posen tom, og det var alt jeg hadde vist dere fra Bath & Body Works. Jeg håper dere likte denne videoen her, og jeg beklager for at dere ikke kan kjøpe Bath & Body Works produkter i Norge. Og det går heller ikke an å bestille det på nettet, men det kan heller hvis dere kan finne det på eBay eller Amazon at det går. Men ikke fra Bath & Body Works nettsiden, så jeg beklager for det. Men jeg håper dere likte videoen uansett. Jeg kommer sikkert til å gjøre en annen Bath & Body Works haul i løpet av dette året, sikkert flere. Så hvis dere har lyst til å se flere, så la meg vite det. Og da snakkes vi. Ha det bra!